Ulven har en spesiell historie i Skandinavia. En historie om utryddelse, reetablering og spennende økologiske prosesser. I denne animerte serien legger vi ut på en reise for å utforske resultatene av ulveforskning og overvåkning på den skandinaviske halvøya. Ulven er en toppredator, og den kan ha sterk innvirkning på byttedyrene sine. Kostholdet påvirkes imidlertid av både mengden og type byttedyr som er tilgjengelig i økosystemet, noe som kan endre seg i tid og rom. Ny teknologi har gjort det enklere å studere ulvenes kosthold og har resultert i ny kunnskap om deres matvaner. Utviklingen av GPS-halsbånd lar forskerne spore ulvenes bevegelser og finne ut hvor de har drept byttedyr. Ulvenes kosthold kan også studeres gjennom molekylær analyse av ulvenes avføring, som gjør det mulig for forskerne å oppdage forskjellige byttedyrarter fra DNA i avføringen. Ulver kan jakte på store klauviltarter som elg, rådyr, reinsdyr, hjort, dåhjort og villsvin. Men også fugler, små pattedyr og husdyr. De kan også spise rester av dyr som har dødd av andre årsaker. I Skandinavia er elg det viktigste byttedyret for ulver, etterfulgt av rådyr. Elgkalver er den vanligste byttedyrtypen. Fra et forvaltningsperspektiv er det også viktig å forstå hvor ofte ulver dreper ulike typer byttedyr over tid. Drapstakten per ulverevir er omtrent den samme, uavhengig av om det er en stor familiegruppe eller bare et ulvepar. Dette betyr at i revir med færre individer spiser ulvene ofte ikke opp hele byttet, og mer av restene kan være tilgjengelig for åtselsetere som rødrev, mår, ravn og kongeørn. Drapstakten varierer gjennom året. Om vinteren dreper ulver en elg hver 4. til 5. dag, mens de ofte dreper en elgkalv hver dag på forsommeren. Ulvenes kosthold, eller utvalget av forskjellige byttedyr de spiser, påvirkes av tilgangen til ulike byttedyr i deres revir. I områder med høy tetthet av elg dreper ulver elg oftere enn i områder der elgtettheten er lav. I sørlige revir, der det er høyere tetthet av rådyr, foretrekker ulver å drepe rådyr. Elg jaktes også av mennesker. For å sikre en bærekraftig elgbestand justerer jegerne sine avskytningsstrategier. Ulvenes tilbakekomst har påvirket disse strategiene over tid. Mellom 1995 og 2017 reduserte jegerne elgjakten med gjennomsnittlig 40–50% i områder med ulv, sammenlignet med områder uten ulv. Dette var et forebyggende tiltak for å redusere den kombinerte effekten av jakt og ulvepredasjon på elgbestandene. I de tidlige stadiene av ulvenes tilbakekomst var reduksjonen i jaktuttaket mer dramatisk, og drevet mer av jegernes bevissthet om ulvenes tilstedeværelse enn av en faktisk nedgang i elgtetthet. Imidlertid ble jaktuttaket i senere år mindre påvirket av antall ulverevir i området. Årsaken er fortsatt uklar, men det ser ut til at viltforvaltningen har hatt som mål å redusere tettheten av lokale elgbestander for å begrense beiteskader på ungskog. Hvis vi ser på årsakene til elgdødelighet, fremgår det at ulvepredasjon alene hadde en mindre innvirkning på elgbestandene enn menneskelig jakt. Dette er et eksempel på hvordan forvaltningen tilpasser seg tilbakekomsten av store rovdyr. Det viser også at menneskelig aktivitet har større innvirkning på økosystemet enn store rovdyr. Evnen til å tilpasse seg nye forhold er spesielt viktig i viltforvaltningen, der det er interessekonflikter mellom skogbruk, jakt og bevaring av rovdyr. Se de andre episodene i denne serien for å lære mer om historien til den skandinaviske ulvebestanden. Hvis du vil fordype deg i temaet, finner du lenker til vitenskapelige artikler og andre publikasjoner i beskrivelsen nedenfor.